Det er mulig å koble seg til møterommet på mange ulike måter. Blant annet så kan du bruke PC, WebEx-app, mobil eller nettbrett, eller bare ringe inn på vanlig telefon med kun lyd uten video. Hvordan du kobler deg til med de ulike metodene, finner du informasjon om på domstol.no. I denne videoen skal vi gå gjennom hvordan du kobler deg til ved bruk av nettleser på PC. Før du starter, så er det lurt å sjekke at du er ute av Citrix og eventuelt utenfor jobbnettet. Når du skal koble deg til videomøterommet ved bruk av nettleser, er det viktig at du bruker nettleseren som heter Google Chrome. For å koble oss til videomøterommet, går du til følgende nettadresse. domstol.webex.com. Her skriver vi inn møtenummer, også omtalt som tilgangskode. Trykk deretter bli med. Her skriver vi inn møteromspassordet. Trykk deretter OK. Her trykker vi på bli med i møte. Her fyller du inn navnet ditt og e-postadressen din. Trykk neste. Første gangen man kobler til et videomøterom, må man også velge tillatt når nettleseren spør om å få tilgang til mikrofon og kamera. Her får vi opp forhåndsvisning. Under test, høyttaler og mikrofon kan du velge å endre høyttaler og mikrofon, men man kan som oftest bare la dette stå på forhåndsvalgte. Trykk bli med på møte for å koble deg til videomøte. Da er vi inne i videomøte. Nederst ser vi noen knapper. Lengst til venstre. Skru av din egen mikrofon. Til høyre for den. Skru av og på ditt eget kamera. Deltagere. Ved å trykke på den får du opp liste over alle deltagere i møterommet. Her trykker du for å forlate møterommet. Mer informasjon om bruk av videomøterom i domstolen finner du på domstol.no.